Ja da, Erik. Da har tida kommet. Der kommer Stian. Han også tilbake. Det pils. Det pils. Det pils nummer 2. Det flyplass. Du vet hva, og det deg. Dessverre. Du vet hva det betyr da, egentlig? Nei. Det betyr at The Scandinavian Tour tilbake. Og du med denne gangen, faktisk. Jeg prøver å blinke for å vise at jeg ikke vil være. Nei. Stian, jeg vil være her. Ja, Stian var her. Du var jo med sist gang. Vi var jo i Göteborg for bare 7 år siden. Ja. Nei, det var 6 år siden var det. 6 år siden, ja. Ja. Noe sånt nå. Ikke sant. Så nå vi tilbake. Og nå skal vi kjøre på enda bedre. Det som annerledes... Jeg trenger ikke kvitteringa på dette her. Pilsen jo dyr nok før. Det som litt annerledes nå da, jo da at vi har blitt eldre. Vi har fått voksenjobber. Og vi har kanskje fått litt mindre hår på hodet. Men det stopper egentlig ikke oss fra alt gøy. Så nå går første turen til Stockholm. Det blir jævlig gøy. Ja. Cue the music. Jeg kan love dere med en ting, gutta. Hvis dere klapper når vi lander, kommer de kastrere dere, ok? Alright, gutta. Første stopp, Stockholm. Ready? Stockholm. Hei og hjertelig velkommen til rommet vårt. Dette her om ikke Junior Suite, det litt mindre enn det jeg hadde forventet. Men for dere her så jeg en sofa med Erik som sitter her, klar for å gjøre Stockholm utrygg. Ja, Joachim Skate. Kan du sende meg noe drikke, eller? Kanskje 5. Ja, perfekt. Dobbeltseng har vi her. Helt perfekt, ikke sant? Her har vi utsikt til frokostbordet, så nå kan Erik passe på at Gerd ikke tar all eggerøra og baconet, så får vi det. Flatskjerm-TV har vi der. Pult har vi her, hvis vi skal jobbe. Men jobbe, hva det for noe? Jævla fancy stol, og så har vi badet. Badet om ikke det beste. Der har vi ramma, fin porselen, og vi har et jævla badekar. Vi kan sitte her og faktisk grine og... Ikke grine av latter. Som sagt, så må vi starte denne ferien her, og det at vi må skaffe alkohol. Og gutta, vet du hvor vi får tak i alkohol her i byen? Systembolaget. So you know what? Round up the boys, Systembolaget. Let's fucking go! Og faren min sa at Norge var den siste kommuniststat. Ja, det var det da. Ok gutta, her har vi opplevd 2 ting i samme synsfelt som ikke passer sammen på 5 flate øre. Og det en Ferrari foran et hostell. Der har du det. De 2. Og sånn får du råd til Ferrari gutta, og dere bor på hostell, og ikke bo på en fancy Radisson Blu hotell. Jo, altså 65 svenske kroner for en meksikansk pils på en meksikansk kjappe. Det litt skam egentlig. Hadde jeg pratet spansk, tror du jeg hadde fått det billig da? Kanskje. Hey, hombre! Ja, dette livet. Det ble en mamacita på deg også. Det mamacita på meg, ja. Men altså, det jævla spennende, for liksom, det var jo ferdigblandet. Den der tequila, jordbær, citrus, lime opplegget som man liksom puttet oppi der. Ja. Så vi får ta en live reaction, egentlig. Ja. Skål. Cheers.
smakte litt sånn... Ettersmak var litt som jordbæris, egentlig. Ja, det var et jordbær. Altså det jordbær var men litt sånn jordbæris. Ettersmak. Ja. Karakter? Av terningkast da, kanskje. Terningkast. 4, tror jeg. Ja, jeg vil også gi den 4. Ja. Men would buy again. Ikke første pre, men would buy again. Ja. Det var ikke gærent. What the fuck is this? Du kødder ikke heller, det var... Hva er dette Dette her? blueberry pie. Du fikk en pai, Du fikk en jævla blåbærpai også. Ok, Erik, du har kjøpt en drink som heter hva for noe? Blueberry pie. Blueberry pie, som er rett og slett en blåbærpai, egentlig. Jeg vil at du skal ta en slurk, og så skal du gi en terningkast av det. Vi har gitt terningkast 4 av vår Mamacita. Gi litt beskrivelse på hva du... Den er jo ganske søt, så den passer nok ikke for alle. Så jeg tror det er sånn type som det er sånn det er godt med en av dem. Ja. Så, men sånn 4-6 vil jeg si. 4-6, altså terningkast 4. Så vi er basically en full 4, basically. Ja, fullt hus. Alright. Ja, men bra. Da tenker jeg at vi tar og dranker, og så ses vi i morgen. Que paz? Arriba. Vårt første stopp, det er da ved sentralstasjonen her, hvor du har høydene som er inspirert fra det gamle Hellas. Du er så jævla kjedelig, du vet det, ikke sant? Altså sånn helt seriøst, det er en togstasjon. Kultur, my ass. Ok, det som er greia nå, det er at nå er Erik litt grann reiseguide her. Vi skal på, var det Skansen, var det det var? Ja, det var... Slikkebom. Nei, hva faen heter det? Er det slikkepott? Nei, hva heter det? Øya. Er det Skansen? Nei, det Skansen er vel enda lenger nede, så vi skal til Sagsplassen for å se den. Ja, vi skal på noe kulturminne... Vi skal på noe historisk her, det er som dere kanskje er kjent med, ikke helt... Det er ikke helt min cup of tea eller cup of coffee, eller Red Bull og vodka, uansett hva du kan kalle det da. Så vi starter med det, starter litt kultur, og så skal vi videre til Grønna Lund da, bare for å ha det faktisk gøy. Så har vi med Stian bak her også. Så gutta her på... Nei, Stian er med. Stian er med. Så det blir veldig bra. Så får vi bare cue the music. Bare sjekke om kompisen min Gustav er hjemme, så bare bank på døra. Er det litt varmt? Kjenner du at det svir litt her, eller? Gudda? Jeg har glemt hvor Airbnb-inngang er. Jeg tror kanskje det er der borte. Ellers så kan det være der hvor alle folka går inn. Jeg er veldig usikker, egentlig. Husker du hvor inngangen var? Ok, det der da? Ja, men det... Ringer du Gustav, eller? Ja, vet du. Ja. Jo. Er det sånn offentlig henrettelse de skal gjøre her, liksom? Eller var åpent. Det er åpent. Jeg nominerer deg. Det er bra. Bra.
Takk. Vi spilte Vibes. Heldigvis ikke. Spilte Vibes. Og stikker dem. En gang til. Som sagt, vi i verdens Stockholms trangeste gate. Bare for å sette i perspektiv hvor trang den Jeg kan gjøre sånn. Oi, det trakk meg. Skal vi se om jeg klarer å komme oss forbi her da. Der også. Nei, det helt sinnssykt. Og så sniker vi oss gjennom. Så altså jeg var på slankeren for å kunne komme gjennom der mye enklere neste gang. Erik, nå har vi vært på Burger King. Det en ting som vi kan, liksom, på en måte kan kommentere i løpet av turen her, det at du har vært veldig religiøs av deg. Halleluja, du har drasset oss med på 3 kjerker i løpet av dagen her. Jeg har vært en uke med foreldrene mine. Jeg skylder på det. Ja, du skylder på det. Men uansett, men det som jeg synes gøy, at jeg følte at det svei litt med å gå inn i kjerka, og nå har jeg fått på en måte bekreftelse på hvorfor du gjorde det. Aha. Så hvis du tar denne her da. Ikke sant? For vi var på Burger King og fikk liksom kønummer, eller bestillingsnummer. Og da har jeg fått nummeret 666, som basically number of the beast. Så det betyr jo da at det gir mening, egentlig. Så det derfor det svei. Så om du skal invitere meg i bryllup eller noe sånt, FaceTime meg utenfor, så jeg kommer til å ta fyr. Ja. Jeg merker nok at jeg ikke har fått brannskader ennå, eller blitt solbrent, men ja, det et tegn på at I'm evil. Ja, intet nytt. Intet nytt. Under sol. Nei, helt. Ok, nå har vi gjort mye rart. Vi har vært i kjerker. Jeg møkklei kjerker akkurat nå. Ikke helt min cup of tea. Svei litt grann. Det var bra vi hadde vann der, så slapp å være litt fyr og flamme. Ja, hadde jeg tatt fyr, så hadde jeg opplevd vannet. Uansett da, nå det jo fint vær, vi driver og litt sånn små turister, men snart så kommer jo det beste, og det jo selvfølgelig Grønna Lund. Og jeg gleder meg veldig, det blir veldig bra. Vi kommer til å ha det jævla gøy, eller i hvert fall jeg og Stian kommer til å ha det mer gøy enn det Erik kommer til å ha, for han ikke så veldig fan av berg-og-dal-baner. Så kjærlighetstunnel. Han tar kjærlighetstunnel alene, så hvis dere ønsker å ta kjærlighetstunnel med noen, han ledig. Sånn seriøst, han helt ledig. Resten av livet jeg ledig. Han ledig resten av livet, så om det i Tusenfryd, om det Liseberg, om Grønna Lund, hit dem up, så kanskje han kommer da, så lenge du tar toget ditt da. Så, men Grønna Lund? Grønna Lund, let's go. Ganske rart, vi har ikke vært der i kvarter en gang, så folk begynner å skade seg. Vi bare på et jævla morobus, så plutselig så kan ikke vi ta den kule sklia en gang. Hva det for noe? Men dette her en musikkattraksjon for meg, eller? Kanskje det. Marcus og Martinez, de har ikke en dritt på meg å gjøre, egentlig.
Nei, vi får ta noen flere rides, da, se om noen flere folk skader seg mens vi er her. Kan vel i teorien si at det var en ulykke mens vi var her, eller hva? Ja. Hele livet var egentlig en ulykke. Ja, det var det. Ja, Stian Erik, han tør ikke berg-og-dal-baner, så han tar heller kjærlighetsduellen og bare viser at han er ensom. Og nå sitter han fast der. Det er veldig rolig her, gutta, eller hva tenker dere? Ja, blir liksom ikke forstyrret av, jeg vet ikke, berg-og-dal-baner og sånn. Unnskyld, kan dere være litt mer stille, er dere snill? Alright, nå er klokka snart 8. Vi har nå endelig funnet oss det viktigste i en fornøyelsespark, og det er pils. Bare dramatisk effekt med å ta av bilene. Nå er vi her, vi skal være her i hvert fall i 2 timer til. De stenger klokka 10. Få litt av liksom kveldsviben av Stockholm for første gang ever. Det ble egentlig jævla bra. Det er Stian her da, som også kjørte seg med en Heineken. Smekk godt. Du ser litt som Tom Cruise fra Top Gun, eller? Maverick. Ja, det tar det som et kompliment. Skål for det, ja. For det. Arriba. Ja, da har vi tatt Monster og venter her, ikke sant? Många bedriver och skriker så mycket. Jag ska i dem och skrika på det. Ok, jeg vet ikke med dere, men jeg rapper dette her opp akkurat nå. Hvorfor det? Altså, som ikke det har vært nok skriking fra berg-og-dal-banen fra før av, så orker jeg ikke skriking av disse slitne barna som er her. Og du ser jo foreldrene, de er dritslitne, og vet du hva, å høre på trikken, det gidder jeg ikke. Ok, så Jet. Da Jet. Er det en ting jeg synes er veldig imponerende, at du kan casually bare kjøpe en Chardonnay på boks. Eventuelt hvitvin på kartong, sånn iskaffekartong liksom. Shame. Ok gutta, nå har vi vært på haul på Systembolaget, fine fuckingly. Faen, ja. Jeg kan kaste opp i den posen, og så solgte du. Ja, altså, det er, ja, ikke sant. Uansett da, jeg kan jo vise hva jeg har kjøpt. Jeg har da kjøpt, ja det Imsdalvannet kan vi vente litt med. Jeg har kjøpt da en Blue Ribbon, det er da en pils selvfølgelig. Så jeg har kjøpt en North Star Seltzer, det er da tropisk fruktseltzer. En Ship Full of IPA. Carlsberg, 5%. Og til slutt, den beste ølen som finnes, garantert, Desperados. Så i kveld blir det rolig kok. Rett og slett. Jeg vet ikke hva som skjer med dagen i dag. Det har vært sol, det har vært pøsregn, og nå er det sol igjen. Så vi kan se liksom skille. Stian har på seg jakke og solbriller. Jeg har glemt solbrillene mine. Faen, det tenkte jeg akkurat på. Men nærmeldingen sa at det ikke skulle være noe sol. Så ja. Vi får se hvordan det går da. Nå skal vi en tur innom søsterjobben min, bare for å spionere litt, og så skal vi på en øy. Sant? Ja. Vi skal på en øy langs vannet, så det blir bra. Siste dag i Stockholm. Let's go! Hva er de driver med? Nei. Fucking nerds. Det gidder jeg egentlig ikke.
Yo, look at this place. Yo. Den her var jo dritbra. Det koster 14 000. For en annen person så er det kult. Det Dale, jeg tror ikke lommeboka vår er tung nok for dette stedet her, ass. Mangler Hva tenker du? Tror du han var på feil sted? Ja, det tror jeg også. Helt som Maurits og gata. Eller er det ikke... Å nei, det var Hermes, og ikke Hennes og Maurits. Skjønner. Gutta, spørsmål. Jeg vet ikke med disse skolissene, om jeg skulle knyte skolissene eller fortøye et cruiseskip med deg. De er jo drittykke. Hva er det der for noe? Det er unnskyld. Vet du hvor damen er? De er så jævlig klare for kamp. What the fuck? Det er bare rart, ass. Pupper. Jeg tør ikke å tenke meg hva som var ideen med den der. That ass, though. Jævla regnvær. Begynner å tordne, så dauer jeg. Ja! Helt langt. Mosshus, gjør oss fri fra deg. Jeg har selvfølgelig gjort det fucky-wucky og ikke sjekke værmeldinga. Nå tar meg skikkelig skybrudd der. Står Erik her og sier at vi har bare rømt fra. Men det verste er at det er jo faen meg blå himmel der borte. Så det spørs jo litt da om dette skybruddet er snart er ferdig da. Jeg begynner å få vann på linsen, ja. Nå rømte vi i regnværet, men så fant vi at det her er hidden gem. Whoop, right here. Flipperspill i Leketøysmuseet, var det ikke? Har du den gode arbeidshesten her, vet du. Så er det biler. Det er jævlig gøy. Det er litt som Noahs ark, ikke sant? Vi har syndet, kom masse vann. Vi var strandet på en øy, og nå er det fint vær igjen. Og vi er klissflaute. Men der er Leketøysmuseet, vil jeg egentlig anbefalt. Vi bare så bitte litt av det, men det var faktisk jævlig gøy. Så nå tenker jeg at nå må jeg hjem og fikse håret mitt. Igjen. Burger. Amerikansk vann. Jungs. Perfect middag for siste dagen i Stockholm, da. Klar for alt. Ja, det er det. Det er en trøffelburger fra Bønn Meat Bønn. Vi får se hvordan det er. Den ser jævla saftig ut. Jeg gleder meg. Ja, skål gutta. Skål. Skål. Ta det rolig i dag. Rolig dag i dag. Rolig i dag. Ha det. Set me free.